Hallo, jeg heter Baste, og du er velkommen til søndagssending her på TV 2. Jeg tror du har gjort et godt valg dersom du slår følge med oss i kveld. Her kommer programoversikten, så kan jo du ta og dømme selv. Først ut så skal vi til Australia, og der er det et vilt liv. For vi møter en familie som bor midt inne i en dyrehage. Selv om det er søndag, så blir det god ettermiddag Norge som vanlig. Så husker du vel nyhetene som kommer 6:30. Naturprogram blir her på TV 2 klokka 7:30. Og siste nytt innan sport og nyheter får du også med deg. Før vi på slutten av søndagskvelden får filmen Forrådt, som er en thriller om Ku Klux Klan-miljøet. Så det kommer til å komme program på fjernsynsapparatet i kveld også. Så må vi få lov å minne om at Ulrikssenderen sender bare i mono. Men bildet, det kommer til å være samme. Gode program kan gjerne deles episoder, slik at vi som ser på deg kan se på en serie. Nå skal du få se en smakebit av TV 2 sine serier. For TV 2, Terje Teigen, NSB Gjerlo. Han er fraskilt familiefar, arbeider som veterinær og har en dyrehatende sekretær. Det blir kaos og humor når han skal holde styr på frekke papegøyer, seksualopplæring, sjalu italienere og overvektige katter. Veterinært på TV 2, torsdager klokken 8:30. Hverdagen i hestevedløpsmiljøet er spennende både på og utenfor galoppbanen. Møt Alec og den svarte hingsten på TV 2 hver tirsdag klokken 7:30. Huset Elliot er en brittisk serie 12 episoder der vi er tilbake i 1920-årenes London. Se Huset Elliot på TV 2, mandager klokken 8. I kveld så blir ikke nok særlig bensinfylling. Da har vi tenkt å se filmen på TV 2. It's gonna be a real mud hunt tonight. They ain't people. They're mud people. You have to go back in. No, I can't go back in.